denne. Skriver ruskene gal. Mye til glopp, eller? Det billigste er ofte det enkleste. Det billigste, det letteste, ofte og billigste. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha. Nå er vi nå. Nå måker den. Nye på tilbud. Kom nærmere. Hagesyre billigere. Ja. Hagesyre billigere nå, så da kan du ikke kjøpe det. Billig til jul. Uh.